Hei alle sammen, og velkommen til en ny YouTube-video på min kanal. Hvis dere ikke har sett meg før, så heter jeg Emina, og jeg er 12 år. Hvis dere kanskje har sett i titlen, så skal det være reisevlogg. Sommerferie. Ja, endelig. Jeg er litt sånn stille, fordi at det er jo midt på natta. Og ja, dere kan jo sikkert se det. Det er skikkelig mørkt ute. Så vi skal, ja, om ikke så er det veldig lenge, så skal vi kjøre til Kristiansand. Og så sånn type klokka 8, så skal vi ta båten eller noe sånt. Men vi får se hva som skjer etterpå. Men ja, det jeg reiser med da, av klær og sånt, det er egentlig bare den her. Den her hadde jeg egentlig bare på nå, men jeg skal fortsatt ha den med meg. Også den her Nike joggejakken, og denne Adidas t-skjorta, og bare en helt vanlig svart dongeribuksa. Så det er egentlig det jeg har på meg. Jeg vet egentlig ikke hva Marie skal si, men vi snakkes når vi skal gå eller noe sånt, vi får se. Men vi snakkes om litt. Nå sitter vi bare i bilen. Mamma og pappa, de er inne, og jeg har på meg den her. Charlie er her, og storesøsteren min. Og litt før jeg satt meg i bilen nå, så var jeg veldig dårlig. Jeg hadde veldig vondt i magen. Men også tok jeg Paracet, og nå er jeg mye bedre. Så, ja. Yeah. Og så, nå så skal vi egentlig kjøre til Kristiansand, og så skal vi ta båten til Danmark. Så vi snakkes når vi er i Kristiansand. Eller okay, nå er vi kommet til Kristiansand, og vi skal ta båt og sånn. Og jeg vet ikke helt hva det kalles, men vi skal logge inn, eller jeg vet ikke. Så vi snakkes inn på båten. Ja, så nå er vi en sele. Eller det her er Color Line-båten. Men den skal dessverre vi ikke ta. Det er den båten jeg liker best, fordi at det er veldig gøy der. Det er liksom sånn at det er stor takstfri. Og det er ganske kjekt der, liksom. Den er stor båt og sånn. Men vi skal ta Fjord Line. Fjordkart. Ja. Så vi har ikke spist enda. Men Vanessa, hun holder på å lage noe i bilen til meg. Så, ja. Og meg og mamma er bare med Charlie for å ja. Men det kan hende at det blir en del 2 av første vlogg. Fordi denne første vloggen her kommer til å vare en stund, siden at det tar egentlig ganske lang tid til å kjøre. Ja. Så det, ja. Men vi snakkes i bilen eller noe. Litt lavt, men det er folk på båten. Men på taxfree-en så kjøpte vi, eller til meg så kjøpte vi en sjokoladeflate her. Og så kjøpte vi en sånn pakning av Kvikk-lunch som vi spiste. Og så kjøpte jeg et slim jeg kunne holde på med. Vi tenkte å holde på med det. Og ja, vi har spist litt, og så har vi vært på taxfree-en. Og ja. Ok, nå er vi fortsatt her i Hamburg, og vi er inne på
bare kaki. Vi stoppet til og med på en tilfeldig plass, som jeg var faktisk i fjor. Så det var ganske løye, siden akkurat på denne plassen som vi er nå, der har vi stoppet før. Da skal vi overnatte der. Dyr overalt her. Men, ja. Jeg tror jeg går og setter meg i bilen eller noe, siden det er så mye dyr. Eller, jeg vet ikke. Så, ja, vi snakker sikkert på veien til Vårsborg. Vi er ikke da veldig langt fra det, men sånn en time vekke fra det, så cirka. Men vi snakkes der allerede. Ok, nå er det ganske... Ok, nå er vi kommet frem til Pula, og jeg er veldig spent. Det var bare hun jeg sa. Jeg er veldig spent, fordi... ja, vi skal... Eller vi er på vei til hotellet. Så ja, vi kan egentlig bare snakkes der inne, og, jeg, og det er leilighetshotell, så vi snakkes der. Ok, nå er vi her, og jeg har byttet til en kjole, og det er sykt fint her. Ja, her er det strand, og så her er det litt sånn basseng og sånt, jeg kan vise. Men nå skal vi spise pizza, og så, ja, jeg kan vise litt sånn etterpå. Men akkurat nå så skal jeg vise dere stranden. Det er veldig fint da. Det er sånn her, se. Stranden er det er sykt fint. Altså havet da. Og så er det liksom sånn her, så er det bassin der, så er det lite der. Så jeg kan få den. Nå bare sitter med liksom her på en sånn. Ja, og så... Det er sykt fint. Der borte så er det liksom solnedgang. Men jeg er bare i leiligheten, fordi at jeg skulle hente noe, og så har vi ikke gått ned igjen ennå. Og så... ja. Men jeg har ikke vist hvordan leiligheten ser ut. Men... jeg kan bare... gjør det, men det er ikke akkurat så veldig fint, siden vi har liksom tatt litt sånne ting og sånn. Men jeg kan vise. Dette er liksom balkongen. Den er ganske lang og stor. Jeg kan åpne den. Nei, ok, jeg gjør ikke det. Fordi til hvis Charlie går... så jeg får at den er litt sånn, men ja, der er Charlie! Charlie! Se! Nei. Men det her er da sofaen. Men jeg bare ser at denne leiligheten her er ikke så fancy. Det er liksom... med på leilighetshotell. Så ja, vi har ikke fått bestemt hvordan det skal være. Men også har vi en TV her. Så er det da kjøkkenet, så er det ikke bordet, kjøkkenet, og så har man da litt sånne ting oppe der, så er det speil, så har man da badet, et speil, og så har man en påfølger, så har man da dusj. Og så har vi da do og ja, og sånne ting. Og så kommer vi til rommet. Nei! Jeg filmer til YouTube. Nei, jeg skal ikke ha det sånn. Ok, jeg skal ikke vise. Her er det her jeg skal sove. Nei! Da kommer der Charlie. Ja, her skal jeg sove. Da skal mamma og pappa se på Charlie. Den er så morsom. Jeg elsker den. Ja. Og så er det et skap der. Jeg skal ha en ekstra putte, så det er bra at det er en putte der. Ja.
Og så er det et speil til deg. Som da et bord, nattpult og da. Oi, kjærlig, hva det var? Så er det bare vinduet til terrassen, sånn. Charlie. Se hvem som kommer. Ja? Ja, nå skal vi gå. Ja, meg og Vanessa, vi skal gå egentlig ned til bassenget og sånt nå. Så vi kan egentlig bare snakke som vi er der nede, for jeg skal vlogge litt til Snapchat også. Så skal jeg gå og vlogge til YouTube. Så jeg vlogger litt til YouTube og litt til Snapchat. Jeg kommer ikke til å filme meg selv, fordi at da kommer det ikke sånn blitt på meg. Så jeg kommer bare til å filme bakken. Så det er, ja, det er bare Vanessa. Si hei til vloggen, Vanessa. Hei, oi, nei, ikke. Ok, men meldigheten vår er der. Men det er sykt mange trapper ned til bassenget, så jeg bare sier det til tar. Ok, nå har vi egentlig bare stått opp, og meg og Vanessa, vi skal ned til frokosten, eller mamma og pappa på en sted der vi skal spise frokost. Så ja, så vi skal egentlig det, men Vanessa er bare ut med Charlie litt. Og så kommer vi tilbake, og så skal vi gå ned til frokosten. Ja. Så har jeg fått at det ikke blir så veldig mye vlogging. Når det egentlig skal være sånn reisevlogg. Ja. Men jeg tenker at det kanskje blir en del 2 av vlogg 1. Fordi at det ble ganske mye vlogging på onsdag. Så det er litt sånn mye. Så jeg får egentlig bare ta en del 2 av vlogg 1. Så ja, hvor fint det er. Ja. Ja, nå prøver meg og Vanessa å finne ut av hvor vi skal bare på frokost. Jeg tror det er der borte. Jeg tror det er der. Så ja, som jeg viser dere nå nettopp, så er havet sykt fint. Så ja, så jeg tror vi har funnet ut. Så nå har vi spist frokost, og jeg har ikke filmet frokosten fordi det var sykt mye folk. Men nå skal vi gå med Vanessa bare opp til leiligheten, og så skal vi skifte til badetøy. Og så skal vi gå til bassenget. Så skal vi bade. Så kommer mamma og pappa. Ja, og sjøen. Så vi kan egentlig bare snakke sånn når vi kommer til leiligheten. Jeg skal bare ta på meg det her badetøyet. Og så skal jeg ha på en sånn her t-skjorte ting jeg kjole her. Over. Nå skal vi dra til bassenget. Ok, nå skal vi til bassenget. Okay, så nå har vi badeanstolen, og nå skal jeg gå opp de lange trappene. Og så skal jeg gå og hente meg. Nå skal jeg opp i leiligheten for å hente noen som jeg kjøpte i går. Og det var chips. Så ja. Så vi snakkes. Vi har kommet opp, og vi skal snart spise lunsj. Og ja, nå sitter jeg bare her i sola for å få litt sånn D-vitaminer. Nå skal vi gå ned og bade igjen, og jeg kan skifte sånn topp over det. Nå har jeg badet ferdig, og jeg skal opp i leiligheten og dusje. Så mamma har flettet meg, og jeg bare har på meg den samme skolen. Så ja, vi har tenkt å gå ut på restauranten da. Nå har vi spist på restauranten, og jeg skal til leiligheten fordi jeg er litt sliten. Så ja.